Da skal vi snakke om Høyres klimaplan, nei ikke klimaplan, klimameny som ble lansert på Unge Høyres sommerleir. Og Mathilde Tybring-Gjedde, stortingsrepresentant for Høyre, hva konkret er det dere foreslår? Altså, vi har jo også denne sommeren kjent klimaendringene på kroppen, de enorme rekordøkningene i temperatur, flom, skred, skogbranner. Og vi har jo både gjennom Høyres forpliktende klimaplan i regjering og de siste årene kommet med nasjonale forpliktende tiltak. Og så har vi på toppen av dette da jobbet med å utarbeide en større klimameny med over 100 forslag til tiltak som kommuner og fylker kan gjennomføre i årene fremover. Men du prøver å si noe konkret da. Alt fra å ha solenergi på tak og grå areal, til å stille klimakrav til egne kommunale bygg, til at flere bygg er plusshus, altså produsere egen energi, til at man har en plan for utsortering og gjenvinning av tekstiler, og listen fortsetter å sette av ladepunkter til tungtransport, blant annet, som er et stor utfordring mange steder. Så dette er en omfattende meny som vi håper skal være inspirasjon for mange kommuner og fylker, for det er et lagarbeid om vi skal kutte utslippene så mye i årene fremover. Dette må da være flott, Arild Hermstad, partileder i Miljøpartiet De Grønne. Altså det som selvfølgelig er flott, er at Høyre de er nødt til å skaffe seg en større troverdighet. 8 år med Erna Solberg som regjeringssjef var en katastrofe for norsk klimapolitikk. Utslippene gikk ikke ned. Man gjorde ingen langsiktige grep som heller får de ned. Og så er det jo litt artig da at noen av de første tiltakene som Tybring-Gjedde her nevner, de har de nettopp stemt ned i Stortinget. Vi har også sett for eksempel forslaget om solceller på alle tak ble nylig stemt ned i Bergen, sånn at Høyre trenger jo ikke å lage flere fine powerpointer eller papirplaner, men de trenger å begynne å levere klimapolitikk. Norge har mer enn nok snakk. Vi trenger handling, og det er det som er utfordringen til Høyre, at de vil helst snakke om klimapolitikken og ikke gjennomføre. Hvis du skal være helt konkret også, hvilke av disse forslagene som de nå kommer med, er det du mener at de har stemt ned? For eksempel forslaget om at vi skal ha klimabudsjetter i alle kommuner, stemte de nylig ned. De stemte ned et forslag om plusshus, som Mathilde nevnte. De har også stemt ned forslag som går på fossilfrie anleggsplasser på Stortinget. Og dette føyer seg inn i et mønster hvor klimapolitikk, det er sånn som vi skal ha fine ord på papiret, og så når det kommer til stykket og du faktisk må velge, så blir det nedstemt, og Høyre er dessverre ikke noe særlig bedre. Har dere endret politikk på disse områdene? Nei, men det er her Hermstad åpenbart har misforstått. Altså, ja, vi har stemt ned noen forslag når MDG vil pålegge alle kommuner, helt fra Kvitsøy, som har 535 innbyggere, til Oslo med over 700 000 innbyggere, og gjennomføre det akkurat samme klimatiltaket. Og det er nettopp fordi jeg tror det er en store forskjell mellom kommunene i hva som er riktig klimatiltak, hva de bør prioritere. Det er noen kommuner som har veldig mye tomme fabrikklokaler, veldig mye takareal, og de bør prioritere å etablere solcellanlegg. Og så har du kommuner som har veldig mye tungtransport, veldig mye utslipp fra lastebiler blant annet, og de bør etablere ladeinfrastruktur for tungtransporten. Så det er vårt poeng. Det er noen tiltak som passer best i noen kommuner. Det er alle kommuner kan ikke gjennomføre alle tiltak i denne menyen, men her er det absolutt tiltak nok for at kommunene kan kutte mer i årene fremover. Men hvorfor vil dere ikke stille noen klimakrav da til kommunene? Men det gjør vi. Som sagt, dette er på toppen av annen nasjonalpolitikk. Altså, vi stiller krav om at det skal være elektriske bybusser allerede neste år. Vi stiller krav om elektriske varetransport i kommunene. Vi stiller krav om mer materialgjenvinning. Vi stiller krav om utsortering av tekstiler, matavfall, plast. Vi stiller krav om at man skal vekte nullutslippløsninger med 30%. Så kommunene får krav. Men på toppen av det, så må vi være kreative og gi litt inspirasjon til kommunene, for vi må ha dem på laget. Vi kan ikke bare bruke pisk. Når du sier at dere stemmer for 30% vekting av miljøkrav, så stemte dere imot det på Stortinget. Nei, og dere har stemt mot forslag som du ramser opp nå på Stortinget, sånn at dere vil ha en meny, og det er fint å inspirere kommunene. Men for å være helt ærlig, Oslo kommune har gjennomført alle deres forslag. Dere har ingen nye ting å komme med som vil hjelpe Oslo kommune med å få en bedre klimapolitikk. Tvert imot, så vil hvis vi gjennomfører deler av det som står i den
klimamenyen deres, så vil Oslo sin klimapolitikk bli satt tilbake igjen, og vi vil ikke komme i mål i 2030. Hemsa, for det første så er det 355 andre kommuner som MDG også bør bry seg om, ikke bare Oslo, som også trenger å kutte utslipp i årene fremover, samtidig som de skaper arbeidsplasser. For det andre, så er det nok av forslag som Høyre har fremmet i Oslo, blant annet billigere månedskort, som dere har stemt mot 6 ganger på rad. Vi har foreslått 50% mål om kutt i matsvinn, som MDG har stemt mot i Oslo. Vi har foreslått klimakrav til nye byggeprosjekt, som MDG har stemt mot i Oslo, Venstre har styrt. Og da Høyre, Venstre og KrF styrte i Oslo, så kuttet vi i snitt mer CO2 enn det MDG har klart. Så her må faktisk Hermstad se litt utenfor Oslo og faktisk forstå at klimapolitikken skal også hjelpe i kommuner som Kvitsøy. Hermstad, et spørsmål til deg. I Oslo er vi på vei til 95% klimakutt, og det gjør vi da gjort det mot stemmene til Høyre. Men langt unna. Ja. Nettopp derfor. Dere er jo med og styrer i noen byer og får gjort en del på klimaområdet. Så hvorfor er du ikke da enig med Tybring-Gjedde at det er de lokale politikerne som vet best? At det er greit at man lar de få styre det? Vi har jo en del ting. Siden 2015 så har MDG gått til valg i alle kommuner på at vi må lage klimabudsjett. Det har ikke Høyre tenkt å støtte i 2023. Det kan være valgfritt for kommunene. Vi måler klimagassutslipp som penger. Vi mener det er like viktig. Det er ikke noe meny hvor man kan velge bort. Altså sånn, går du på restaurant, så velger du kanskje bare ett. Du velger bare én rett, og det er litt sånn Høyre legger opp til. At kommunene skal ikke love noen ting. Og de har faktisk kommet med et veldig tydelig løfte i denne valgkampen. Og det er at kommunale avgifter, de skal ikke øke. Man skal ikke pålegge folk høyere kostnader. Og hvis man vet litt om klima, så bør man vite at møte med klimaendringene, det kommer til å legge press på avløpssystemene våre, på vannforsyningen vår, og da gir de et løfte som er tvert imot det som er klimapolitikk. Og der er sendingen vår. Takk skal dere ha, Mathilde Tybring-Gjedde, Arild Hermstad. Vi takker for Dagsnytt 18 i dag. Mathias Hamre, Andrine Slåen-Myhre og Anne-Katrine Førli.